President, jeg har bare lyst på å knytte en liten kommentar til. Vi har tidligere behandlet to handelsavtaler, og jeg løper ikke raskt nok ned i salen til å kunne gi en liten kommentar på de sakene. Men jeg synes jo det er gledelig at Norge utvider sitt handelsnettverk internasjonalt. Og nå gjelder det Filippinene og Georgia. De er ikke våre viktigste handelspartnere, men det er likevel viktig land å bygge gode relasjoner til, særlig for norsk maritim virksomhet i Filippinene. Men statsregnskapet er ikke omtalt av veldig stor interesse i Stortingssalen. Det er kanskje der vi skiller oss fra næringslivet, som diskuterer mer regnskap enn budsjetter. Her er vi det motsatt. Så til forslaget om konkurransevilkårene på norsk sokkel. Der vil jeg takke komiteen for en veldig ryddig og grei en behandling av et forslag som potensielt sett kunne hatt ganske mye sprengkraft i seg, for det er store interesser knyttet til norsk sokkel. Selvfølgelig er det det. Oljen har båret oss fram til en fantastisk velstand i landet, og vi hadde en periode hvor bytteforholdet med utlandet ble stadig bedre, med i og med at vi solgte mer og mer olje som steg i pris, og mye importvarer ble billigere. Det fikk på mange måter en brå slutt med oljeprisfallet, og det er åpenbart at hele sektoren har måttet ta det innover seg. Det har skapt mye stress der ute. Det tror jeg vi skal slå fast, president. Det har vært en god del avisoppslag og debatter om både hvordan aktøren har agert og hvordan man har taklet det prisfallet. Det komiteen slår utvetydig fast er jo at det var et oljeprisfall som ingen kunne overse. Man var nødt til å agere, og man var nødt til å bedre konkurransekraften på norsk sokkel. Derom er det ikke noen uenighet. Det at man også må omstille, det skjønner komiteen veldig godt. Det er behovet for, det ble jo bedt om en offentlig utredning. Det komiteen går inn for er at regjeringen ser på konkurransevilkårene på sektoren, nettopp med henblikk på at dette er en sektor som er uhyre viktig for vår velstand. Den er bygget opp, som jeg sa, mye av velferdsnivået vi har. Den kommer til å være viktig i mange, mange år fremover. Og det er viktig for landet at man utvikler både en konkurransesituasjon på sokkelen, man utvikler omstilling og konkurransekraft, sånn at vi alle kan nyte mest mulig godt av den ressursen som ligger der ute. Det føler jeg at det er en meget stor enighet om i komiteen, president. Det har selvfølgelig vært diskutert om noen aktører har alt for mye makt. Det er jo også bakgrunnen for forslaget. Det tar ikke komiteen noe stilling til. Det gjør heller ikke konkurransetilsynet i sin utredning. Altså det med at det er en kjøper som er nok så dominerende, det behøver ikke ha noen negative følger, men det er en interessant markedskonstellasjon å gå inn i og se på i hvilken grad og hvordan det faktisk slår ut. Men jeg føler at her er det er noen særmerknader fra noen partier, men jeg mener det er ganske stor enighet i komiteen rundt det forslaget som ligger der nå fra komiteen, og jeg vil igjen takke for at man har behandlet dette representantforslaget på en så god og forsvarlig måte som komiteen har gjort. Takk.